Hallo, Helene. Jeg hører du skal finne deg et engelsk lag å holde med. Og det er på tide, i den alderen du har kommet opp i nå. Og nå skal jeg gi noen gode grunner til hvorfor Burnley er laget du skal holde med. Klubben var med når ligaen ble startet i England. Det er en klubb med sjel og historie som de få andre kan skilte med. En av de tribuner de har der borte er en av de eldste som brukes fremdeles i ligasystemet. Litt på feminine sider, så er det klart det at de har jo noen av de tøffeste draktene i England. Clarity and Blues og fargene. Og det er noe som jeg tror du vil kle utrolig godt. I tillegg, klubben har engelske eiere. Det er ingen fra rik mann fra andre land som har kommet inn med masse, masse penger. Så alt i alt, det er sjel, det er ekte, det er kultur. Og det er kun ekte mannfolk som har spilt det. Og det liker du. De.